I nød for tørste studenter uten å åpne flasker. To fra hver gruppe skal prøve å åpne 15 ølflasker på kortest tid. Men i år har de fått et noe bredere utvalg av ølåpnere. De står fri til å bruke akkurat hvilke ølåpnere de vil, men de får ikke lov til å åpne mer enn 4 flasker per åpner. Og i tro med fistmatsjela må Rottmann og Rubiks kuben brukes minst én gang. Det på tide med første tvekamp i Plankoff 2018, eller hva synes dere i kommentatorbåsen? Hei og velkommen til plankeuka og første runde. Jeg har gleden av å annonsere at det mest naturlige kommenteringsorganet i Navla, nemlig Scottcat, skal kommentere denne seansen. Hvis du ikke en fast lytter, så skal vi ta dere gjennom plankeuka og gjøre det vi gjør best, nemlig å prate skit. Første runde ølåpning. Tilbake til deg, Martine. Dagens undergrupper som skal tevle mot hverandre The Stokes og Postcom. Da står jeg her med The Stokes, og det Joakim og Alexander i dag. Hvordan har dere forberedt dere for å slå de, kanskje de seieste og eldste folka vi har i linjeforeninga? Nei, etter fjorårets plankoff så kastet jeg alle boksåpnerne jeg hadde, bare for å tvinge meg selv til å improvisere. Yes. Det lover godt. Ja, og dere fra Postkam, Petter og Alexander, gamle travere. Hvordan har dere forberedt dere? Vi tok jo opp han her da, som ble tatt opp til Postkam spesifikt for å prestere i dag. Og hvis han ikke presterer, så ryker han rett ut av Postkam, og det vet han godt. Så han motivert i hvert fall. Så greit det. Og jobbet hardt. Ja. I går finhaket jeg en løk og brukte det til å åpne en øl. Fikk korken rett i øyet, men likevel, jeg klar altså. Lover godt. Ok, dere klare? Tre, to, en, go! Da kjører vi i gang. Vi ser at Alexander fort tar tak i Rottmann. Det gjør også Alexander. Begge lagene er veldig ivrige, men jeg sier. Ja, Alexander fikk første flaska. Rubiks kube er godt hjelp til å åpne Rottmann litt bra. Alexander starter på sin flaske nummer to. Joakim fikk opp en øl der med kuben, og bytter over til noe annet. Alexander ikke like veldig hva. Foreløpig relativt igjen. Det går jo ikke, da! Ja. Alexander slitt med Rubiks kube, altså. Tydeligvis litt miskommunikasjon i Postkom her. Her ser vi at Joakim har fått opp mange flasker allerede. Lerka funker som bare det. Petter tar tak i åpneren og åpner fire på rad. Med ølåpneren. Du ser at han vet hva han skal bruke. Alexander sliter veldig. Karrieren hans som ølåpner ser ikke veldig lovende ut. Og nå det faktisk bare tre flasker igjen på det stås. Vi har to igjen! Er du helt sammen? Selv Rottmann hjelper ikke Alexander her. Alexander sliter fortsatt på samme flaske. Hvor ølåpneren? Alexander prøver å lære litt av Petter. Og da det siste flaske. Det din Joakim The Stokes, og det var grusen. Klart deg. Rett og slett. Okay. Og vinneren ble The Stokes! Ja! Det var første
første tvekamp i Plankoff 2018. Skrottkast vil dere ha siste ordet. Ja, Martine, vi tar det siste ordet, og det bare å ta av seg hatten for The Stokes. Ja, her ser vi virkelig at ungdom trumfer erfaring, og det er litt flaut for Postkom som skal være mentor for resten av Nabla, at de virkelig ble grust her. Ja, det var utklassing fra The Stokes. Jeg må si jeg nesten imponert over Joachim og hans øloppskilt. Vi skåler for dere. Grattis til seieren. Skål. Så gleder vi oss til å se hvem som deltar i neste trekamp.